Lineære funksjoner. En lineær funksjon det en funksjon som har denne formen, ax pluss b. Der a og b konstanter, og dette her altså en førstegradsligning, det vil si en rett linje. La oss se på et eksempel. Plott funksjonen 2x minus 1, finn stigningstallet, og skjærer linja i aksen dersom den gjør det, for hvilken verdi gjør den det. Så la oss starte med oppgave A og plotte. Det som er lurt da, er å lage en sånn verditabell. Og det her er en verditabell. Da kan vi velge oss noen verdier for x. Og det kan være litt vanskelig, men la oss prøve oss i det området her. 0, 1,5, 1, 1,5 og 2. Så det var altså argumenta, x-en. La oss da prøve oss med funksjonsverdien f av x. Når x er lik 0, så er funksjonsverdien 2 ganger 0 minus 1, som er minus 1. En halv, så blir det 2 ganger en halv, er 1, minus 1 er 0. X-en er 1, 2 ganger 1 minus 1 er 1. 1,5 er 2 ganger 1,5, som er 3 minus 1, og det blir 2. Og 2, 2 ganger 2 er 4, minus 1 er 3. Så da har vi x-en her og y-en der. Når x-en er 0, sånn som der, så er y-en lik minus 1. Så her har vi ene punktet. Når x-en er en halv, så er det 0. Da er vi der. Når x-en er 1, så er vi 1. Da er vi der. Når vi er 1,5, så er vi 2. 1,5 på x-en der, så skal vi 2 opp. Det her. Og når vi er 2, så skal det være 3. Altså når x-en er 2, så er y-en 3. Og det her. Da har vi en rett linje som ser sånn ut. Og da har vi gjort oppgave A, vi har plottet linja, og vi ser at den er rett, sånn som den skal være. Oppgave B, finn stigningstallet. Da kan vi for eksempel se på den verdien der, 1 og 1. Og vi kan se på denne verdien, 2 og 3. Og da ser vi på denne trekanten der. Så kaller vi den her endring i y delta y, og den her endring i x delta x. Og da er oppgave b stigningstallet a, det er den koeffisienten foran her da, som er delta y på delta x, som er da slutt minus start, delt på slutt minus start for x. Og det er lik 3 og 1. 3 og 1. 3 minus 1. Og her 2 og 1. 2 minus 1. Og det blir 2 delt på 1, som er 2. Og det ser vi, det kunne vi egentlig bare lest rett utifra her, siden den toerfaktoren der er den annen der, så kunne vi lest det rett utifra den ligningen her nå. Men vi kan også finne det utifra grafen. Om vi ikke hadde hatt den ligningen, men bare hadde hatt figuren, så kunne vi også funnet stigningstallet ved hjelp av denne lille regningen og lese av på figuren. Og det siste spørsmålet. Skjære linje y-aksen, og det ser vi at den gjør. Og dersom den gjør det, for hvilken verdi? Og da ser vi det her på oppgave C. Skjærer y-aksen for b lik minus 1.
Også det kunne vi ha lest rett ut ifra ligningen her nå, for vi ser at vår b er det samme som minus 1. Så det kunne vi lest rett ut av, eller vi kan også se det ut ifra grafen her.